Det vi skal tale om i dette lille avsnittet, det er lov og evangelium i gudstjenesten. Nå gir det seg selv at i det som har med selve forkynnelsen i gudstjenesten, der skal lov og evangelium lyde. I tekstlesningene som ligger til grunn for prekenen, der hører vi lest fra Bibelen, og der vil det alltid være både loven og evangeliet som lyder i de ulike tekstene som menigheten fordeler. Men gudstjenesten er jo noe langt mer enn tekst og preken. Gudstjenesten har en liturgi, og her er saken den at den lutherske kirken, den har alltid vært en gudstjenestefeirende eller en liturgisk kirke. Og det som er poenget med liturgien, det er at her ber vi i liturgien det som vi tror. Det er et gammelt ord som sier om gudstjenesteliturgien at her finner vi lex credendi, lex orandi. Det betyr at troens lov, altså det som vi tror, det er også bønnens lov. Og i de bønnene som lyder i gudstjenesten, det er nettopp det som vi tror som kristne, som også kommer frem. Det betyr helt konkret at også lov og evangelium lyder i gudstjenesteliturgien. Når gudstjenesten innledes med syndsbekjennelsen, så er det loven som har virket erkjennelsen av synd, som så bekjennes for den levende Gud. Og det samme kommer igjen i bønneropet som følger umiddelbart på det når vi ber med det nye testamentet Kyrie eleison, Herre forbarm deg over oss. I gudstjenesten er det gjerne sånn at vi taler om at det er to bevegelser som foregår i gudstjenesten. En bevegelse som er ovenfra og ned, fra Gud til oss, og motsatt en vei, den motsatte bevegelse som går fra oss og til Gud, altså vårt tilsvar til Herren. Det som kommer fra Gud til oss, det som møter oss i nådemidlene. Når vi hører evangelielyd i forkynnelsen, når vi bærer de små barna til dåpen, og når vi samles om nadværbordet for å ta imot Herrens legeme og blod, så mottar vi Herrens gaver, og med det evangeliet og nåden, syndenes forlatelse, til liv og til salighet. Det er evangeliet. Loven lyder i tekstlesninger, i syndsbekjennelse, og man kan på mange måter også si at bønnen er et uttrykk for det kristne svaret på evangeliet. For i bønnen er det tale om vår gjerning, ikke om Guds gjerning. Dette er jo et av de grunnleggende forhold som skiller lov og evangelium. I det evangeliet er det tale om Guds gjerning, mens i loven dreier det seg om vår gjerning. Nå er den gjerning som den kristne menighet utfører i gudstjenesten, det er en gjerning som er en frukt av og et tilsvar til Guds nådegjerninger som han gir oss og rekker oss i evangeliet om Jesus. Men fordi det er menneskelig gjerning, så kan du si at også i gudstjenestens liturgi, i dens bønner, i lovsangen som lyder i salmene og ellers, så er det vår gjerning eller vårt tilsvar som møter oss i liturgien. Så hele poenget med kirkens liturgi er at den også skal gi uttrykk for det sentrale i troen, og som så å si er et tolkningsmønster både i forhold til Guds ord og i forhold til det kristne livet, at lov og evangelium er gitt oss som hovednøkkelen til alt annet i troen.